ingen sheets, ingen morsomheter, ikke noe creative, ingenting. Alt fra scratch. Det vil si at vi må overleve her ute i skogen alene. Kan dere komme, gutta? Ja. Der kommer Oskar. Der borte Oskar. Hei, hei, Oskar. Hvor Kristian der, da? Der! Der Kristian. Hei, Kristian. Hei, Kristian. Datterne. Datterne? Yep. Der borte har vi i hvert fall hele haugen med kuer. Det bra. Da kan vi lage kuform. Ikke drep dem, da. Der nede er masse sauer. Kjempefint. Bra. Drep sauerne. Nei, nei, ikke drep dem enda. Nei, nei. Du må breede hele gjengen, da. Ja, men vi kan ta seng da. Ja, da vi skal ha så mye senger og alt mulig så. Men først, vi må nok skaffe litt wood, litt tre. Jeg tar det begynner jeg med nå. Ja, jeg også. Det er bra, gutta. Skaffe hel haug med tre. Hvor er det du gikk på all dag? Ser du meg? Ops. Så. Det var Kristian. Hei, hei, Kristian. Hei. Hvor er dere? Der, ja. Helt opp på toppen. Ja. Yep. Jeg skal lage en liten boks her. Ok. Liten boks. Hva er liten boks? Hva er liten boks? Jeg vet ikke. En wooden box? Blir det en kiste? Jeg vet ikke hva dere snakker om. Ikke jeg heller. Det er det bra. Det er masse wood. Ja, pappa. Ja? Jeg har masse wood. Kjempefint. Det er bra. Vi må ha nok til også, nå begynner det snart å bli mørkt, så da må vi klare oss å bure oss inn her et eller annet sted, så pappa, kan vi... Ja. Jeg begynte akkurat. For du har akkurat begynt å lage... Du har begynt å lage et hus der borte? Ja. Skal du bo sammen med meg, eller Kristian? Ja. Ja. Noe i hvert fall. Jep. Skal jeg fort til å bygge? Ja, eller rask. Skal jeg rask, ja. Så, skal jeg ha litt planks. Hvor mange planks har du, Kristian? Hvor mange planks har du? Han har 52. 52, ja. Siden det er masse. Det er masse. Thanks, man. Sånn, liten hytte her. Bra. Det er sånn midlertidig. Pappa, der er masse mere. Jeg kommer hen til vennen. Sånn. Yay! Ok. Thanks. Jeg kan lage en dør til dere også. Oi, nei, du lager normalt tre samtidig så. Ja. To eller en? Det er en til begynne med, når du setter der. Sånn. Thanks, man. Vær så god. Hei. Hæ? I datten, ja. Pappa, det som jeg gjør, er bare å ta en blokk der og en blokk oppå der. Da gjør du det. Men jeg har bare null blokker nå.
Det var dumt. Det var bare to. Jeg begynte å mine, jeg. Du begynte å mine alt, ja? Ja, jeg må få litt ressurser. Jeg klarer ikke å ta en blokk oppå døra. Du må skifte. Døra må være... Ikke noe. Ja, nei, det kan være. Skal du være med deg, eller? Jeg må få litt mat, men hva er det jeg kan drepe? Det var jo noen der ute, så det er kanskje et par sauer da, så du får nok til å lage en seng. Ok. Men bare, vi må trenge bare deg at det er noen igjen her også, da. Ikke alt. Ja, to igjen. Vi bare trenger tre senger. Ja, vi trenger ikke det med en gang. Nei. Jeg har ikke mer. Nei, jeg trenger å gå ut og få mer ressurser. Gjem deg inn i huset du, Christian, så skal jeg skaffe litt wood. Jeg hører lava. Allerede? Nei, jeg er oppe og fytle her. Aha. Du kommer hit. Hvor er den da? Oi, der er det. Det er så skummelt ut her ute. Jeg vet ikke hvor jeg er en gang. Jeg er redd. Å nei. Hvor er Christian da? Der er Christian. Hei. Mø. Rydda opp litt på gulvet her. Litt mye skrot. Akkurat på taket, for jeg hadde bare 8 blokker. Monster, zombie. Zombie. Skal vi se, trenger en lage. Kunne jeg ikke bare tatt alle sammen med? Sånn, blanks, så skal jeg ha en crafting table. Craft. Crafting table? Pass på! Hva da? Er det noen på taket? Hva til da? Hæ? Kan ikke dere tulle sånn med meg? Det er ikke lov. Jo, det er ikke lov. Er det det? Åh, ja. Ble det mørkt her? Ja. Skikkelig, ja. Ikke stå rett for meg. Faen. Og lage... Skal vi se... Skeletten! Ja, her også. Jeg bare... Jeg hører lava. Er det en mysterium? Veldig. Et stort mysterium. Nei, det er sånn jeg skal. Pappa! Skal jeg. Wooden hoe! Gi meg noe til å mine, da. Skal du mine? Se. Og et sverd eller noe. Da fikk du en pickaxe. Jeg vet ikke hvor vi skal begynne å mine, kanskje vi skal... Og så en spade.
Nei, vi jeg kan ikke bruke opp alle ressursene nå med en gang. Vi, ja, ok. Ok, ok. Det greit. Så. Det går greit, pappa. Ja, jeg vet det. Sånn. Hvor er du nå? Der. Fikk du den? Ja. Du kan ta det da, der borte et eller annet sted. Ikke hele gulvet vårt da. Hei du. Hallo. Trenger ikke å grave opp hele gulvet. Dit skal vi mine. Ja, men så gå ned og mine da. Ta litt dirt fort. Kom igjen, kom igjen. Mine. Jeg miner som bare det. Du, ja, du er helt miner. Ja. Tusen takk. Det er mørkt, det er mørkt. Ser ikke en lyd. Hallo. Jeg ser ingenting. Hallo. Jeg vet ikke hvor jeg er engang. Jeg er ute. Vet du ikke? Jeg er ute. Ingenting tar meg. Ingenting tar deg? Nei, kuen tar meg. Kua har tatt deg. Kua? Ja. Å nei. Å nei. Hvorfor har du ikke spadet opp her da? Nei. Spadet. Spadet. Gravd opp da. Kom igjen da. Jeg må jo bruke pickaxen min på dirt. Det er kult liksom. Ja, jeg bruker det på kull. Ja. På 30 kull. Her nede er det iron, tror jeg. Da klarer jeg ikke å ta den med... Klarer jeg ikke å ta den med wooden pickaxe? Nei. Må bruke cobblestone, skal vi se. Ah, eller stein. Ja. Du, hva er det gjort for noe her da? Han er... Jottersen. Enderman! Hvor er han? Utenfor huset mitt. Nei, kutt ut da. Allerede? Nei, det er ikke noe sånn. Og jeg har 5 leveler. Der. Arnor. Yay! Lovette! Jeg har en seng! Ok. Pappa, kan du gi meg noen sticks? Stickman? Nei. Jeg går ut med det. Hvor er du, Eren? Der er du. Har jeg noen sticks? Ja, jeg har 2 stykker. Hvor mange trenger du? Jeg har 3. Hva sa du, Christian? Jeg trenger 2. Da skal du få 2. Sånn, da har jeg kastet 2 til deg. Fikk du dem? Ja. Fint. Begynner det ikke å bli litt lyst ute snart da? Jeg har lyst på litt lys. Ja, nå begynner det å bli. Er det? Ja. Hvis du ser ut, så begynner det å bli. Ja, jeg er nede i kjellet. Åja. Kom opp, og så får jeg prøve å finne noe fjell ute. Ok. Fordi det er en... Jeg ser jo ingenting. Jeg må ha en kul. Oi, der var det ene menn. Ja, hva var det jeg sa? Ja, du sa det. Akkurat. Se... Nei, jeg har jo ikke... Jeg har ikke noe cobblestone engang. Jeg heter å lage en furnace. Hehe. 8 cobblestone. Ja. Trenger du? Ja, 1. Granitt. Ok. Skal vi se. Nei, jeg har jo ikke akkurat... Nei, jeg har jo ikke... Jeg har jo ikke kull ellers, så det er ikke så veldig farlig. Ok. Jeg har... Jeg kan gi dere 3 kull. Det går bra, det.
på. Jeg går ut. Tør du det? Ja, det blir jo morgen. God morgen. Der nede er skelten i hvert fall. Der er det creeper, så to creeper som kommer etter deg, ser jeg. Vær forsiktig, Christian. Der ja. Gikk det bra? Oi, pass deg, Christian. Gutta er i full gang her. Det er riktig. Sånn. Ikke tull med Christian, for da tar jeg deg med hakka mi. Jeg slår med monsteret dirt. Du slo det dirt? Eller en pil. Pil i hånda med dirt. Ok. Fra alvor til spøk. Nei, andre er munn. Pappa, gå og ta noe voodoo. Nei, det gir jeg ikke. Pappa, zombie. Jeg skulle banke. Her har vi litt cobblestone. Ok, det er bra. Kanskje vi får noe kull en gang iblant? Eller innimellom? Pappa, eddikopp. Kommer det? Aha. Dumme eddikopp. Du trenger ikke å løpe så langt nå, Christian. Han er borte nå. Jeg vet det. Bra. Jeg trenger noe til å spise. Ja. Jeg skal lage en hvetefarm snart. Jeg går der det. Jeg har 9 seeds. Bra. Så kan vi få lagd litt brød. Jeg har lagd en hoe også. En wooden hoe. Ja, hva er null seeds? Hvis du går og tar litt sånn ugress, så får du seeds. Oh, seeds. Vannet. Nei, ble det bløt da? Ja. Nei, det var synd. Kjempesynd. Nei, skikkelig synd altså. Skal vi se, jeg trenger... Skikkelig synd. Trenger noe kull, ja, altså. Jeg gir dere en... seng. Hjertelig takk. Sånn, jeg satt den i huset deres. Tusen hjertelig takk for det, altså. Vær så god. For evig takknemlig. Evig. Evig. Jeg har masse seeds. Har du fått masse seeds nå? Mhm. Yay, da blir det brød til kvelds, gutta! Yay, til mat. Jep, jep. Det blir kult, altså. Pappa? Ja? Jeg har 32 seeds. Har du vært og tatt ugress nå, eller? Mhm. Bra. Hold stack. Det er nice. Åh, skeleton! Ikke gå til han da. Jo da, få litt XP da. Den der jeg brukte opp. Et hjerte! Et hjerte? Ok. Pappa tar seg en... Oi, der har vi en skeleton der også, ja, hos meg. Jeg får ta med wooden hoe min. Au! Yes, jeg tok en bare blump.
Den der, hvor er huset vårt? Jeg vet ikke hvor du er, men jeg er rett ved siden av huset vårt. Åja, ok, jeg fant det. Nei, ikke gjør det. Nei. Nei, ikke gjør det. Ikke gjør det, da. Ikke gjør det, gjør det. Hei, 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 folkens. Det var bare ett hjerte. Ja, ikke drukne, da. Så, skal vi se. Ikke tull. Det er ikke noe vits. Ikke tull her nå, for nå skal pappa ta oss og sette opp en vetferd. Skal vi se. Boom. Så, åja, du begynner å kaste seeds på meg, ja. Alright. Så. Der er masse seeds til deg der, pappa. Ja. Tusen hjertelig takk for det. Jeg skal bare... Jeg må ha den ut sånn. Så. Ok. Jeg vet ikke, men vi får prøve. Så, så får vi litt vann der også. Heia, pappa! Heia, pappa! Ja. Trodde at jeg skulle dø. Du skal ikke, du skal ikke dø, du skal få brød! Jeg tror vi må åpne opp en sånn. Morsom vits. Ja, kjempeartig. Vi lo alle sammen i mange timer etterpå. Ja, ja. Jeg bare gjemmer meg oppå et tre. Se til greier. Skal vi se, nå skal jeg ut og hoe litt. Ho-ho! Ho-ho! Merry, merry, ho-ho! Hei, hei! Hei, hei, jeg ser deg ikke. Jeg ser deg ikke, Kristian. Du suger flyr, da. Der, ja! Hei, hei! Flyr han? Nei, han gjør jo ikke det. Nei, da. Jo, da er jeg flyr. Hæ? Hacker du? Ja, en hacker. Nei. Du, din ku! Flett av din ku! Møyte! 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 Ja. Skal vi se... Pappa, alt er svart. Svart, hva da? Det der. Det som du holder. Å, det blir svart. Ja. Blir litt svart. Det er meningen. Fordi da får den vann. Da blir den brune. Da var ku. Din ku. Din ku. For en gjeng. Ja. Åhå, er det ikke mer seeds, eller? Seriøst? Seriøst, hvem er det seeds, man? Nå, det er ikke så veldig. Neida, men da har vi en liten farm her nå.
Ja, men bra. Du bare trenger to skids, og så... Nei, jeg kan gå og så skaffe noe... stash her, ja, altså det... Jeg bør det. Bra! Gå fort, bra. Ja. Jeg fant lapis. Gjorde du det, eller? Jep. Det var bare et og et halvt hjerte. Jeg har, noe sånn zombie-flesh som du kan spise, hvis du ikke har noe annet å spise. Flesh? Du, ikke slå på meg, mann. Jeg fant også gull. Det er nice. Og obsidian. Obsidian? Det var ikke dia. Det var ikke dia hentene jeg likevel. Nei, ikke enda. Åja, ja, ja. Det kommer seg. Åh, ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Sånn er 10 stykker, skal vi se. Oi, nå er den halvveis vokst. Sånn er bone milleren, altså. Creeper! Jeg skulle hatt det. Jeg har bone. Ja, hvordan får... Men bone, men ikke bone mill. Ja, men bone mill får du jo fra bones. Jeg bare husker ikke hvordan. Ja. Creeper! Hva er det du driver som går rundt og skriker dem? Ikke skrik! Kristian, ta det litt med ro. Kristian er gire. Ja. Ok, Homer. Nei, hva er det jeg driver med? Pickaxe engang? Kom igjen da, man. Da. Det blir nå. Da får du gå inn. Å nei. Pass deg litt da, Christian, så jeg får... Åh, nå har vi besøk fra... Der ja! Hei, hei! Hyggelig. Hyggelig at du kunne ta deg en tur. Oi! Kristian ble skutt, ja. Det var jo koselig. Å nei. Nei, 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 nei. Bra at han spawner i nærheten, da. Og jeg dør i, altså, ja. Nei, kutt ut. Er det flere av dem, eller? Seriøst? Det døde jeg også, ja. Også. Dør dere nå? Nå dør vi. Jeg vet ikke hvor jeg bor en gang. I nærheten. Ja. Å nei, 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 å nei! Gå bort, din dumme skelten! Skal jeg komme og hjelpe? Neida, det går så fint dette her. Helt til jeg dør, ja. Ja, da. Ok. Sånn, ja. Gå bort! Å, herre min hatt. Ah! Der borte kommer en dum zombie. Jeg skal bakre. Åh, nå var det noen som ble sprengt i filebiter av en... Dummeste zombie, en bunt! Creeper er borte. Ah. Christian driver også å slåss med spiders. Er det lett? Lett som en hakkespett. Jeg har bein! Bra. Å, slå meg! Åh, nå kommer det 3 zombier, Kristian. Gå inn i leiligheten. Inn i huset, fort! Kommer det sånn. Kristian har 12! 12 jern! Ikke jeg. Kristian har 12 jern, ja. Fordi det er når han tok luten min. Jeg kastet det der! Takk. Hvor er du med den da? Zombie! Utenfor! Ja, der er de der, ja. Skal du slippe dem inn? Ja! Bøh! Brains! Skal dere være med på fest, gutta? Nei, takk! Ei! Ei! Yay! Ok!
Diamonds are forever. Er den eller? Ja. Kom igjen, dere er skikkelig dystre, altså. Oi, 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 oi. Er det action her, Christian? Jep. Christian ble drept av en spider, og... Jeg ser det i chatten. Fy rakkeren, altså. Her var det mye rart. Å, her kom det enda en, ja. Oi, ikke slå meg, da. Men ja, bra. Det er ikke noe vitt å slå andre. Nei, og der nede har vi to creeper nede ved farmen. Pass på som ikke sprenger alt mulig, Christian. Forsiktig. Christian slåss i harde livet. Ja, Christian, ta alt han da. Og jeg miner. Herre min hatt, altså. Jeg dør masse ganger, jeg. Det er ikke så farlig, da. Men, ja. Nei. Åh, kom Christian. Passa Christian. Han rydder opp. Ja, men nå var det ganske ekstremt her, altså. Ja, det er jo hard. Er det det? Jeg tror det. Jeg vet ikke hva det er for noe. Ja, jeg tok det for normalt. Vi har noe som står oppå huset hvor det så. Ja, men jeg tok det for normalt. Det er tre stykker som står oppe. To creeper og en skeleton. Jeg trenger ikke at de eksploderer. Kom igjen. Trenger ikke at de eksploderer huset vårt, så står det ikke sånn. Nei. Nå må vi bare gå og ta noen monster. Enda mer lappis. Lappis lippis. Lappis lassulli. Jeg vil gå og finne Enderman. Så du jakter på en Enderman? Å nei. Pass deg, Christian. Ai. Boom, man. Oh. Nei, så mye. Ikke slå meg. Det er jeg som slo deg, ja. Åhå. Sorry, kompis. Ja. Pappa, ikke drep Christian. Nei, Christian, ta knerten på meg nå, så det går greit. Du! Ikke tull med meg. Der, ja. Takk skal du ha, Christian. Da har dere i hvert fall fullt liv. Det var kjempekoselig. Hei, jeg sovet i senga, så jeg ble spånet i huset. Nice! Nice! Når Christian lootet alt det jeg eide hadde, tenker jeg. Så her, ja. Det er loot overalt. Nei, han har ikke det. Der er en... Au! Jeg ser. Er det noe du mangler, Christian? Og Christian, klarer du ikke å snakke, eller? Bein, skal vi se. Det er alt som jeg trenger bare. Ok. Vær så god. Å, herre min hatt, nå er det tre creepere utenfor der. Ja da! Utenfor dere? Ja! Blir det ikke snart sol? Der kommer en... Åha! Åh, nei.
nei, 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 nei. Jeg vil ikke ha dem i nærheten av huset, for det bare eksploderer med alle sammen. Kom igjen, gutta, hæ? Sånn er han. Spreng hverandre, og alt det dere eier har. Bare eksploder. Gjøker hele gjengen. Da har vi mye å rydde opp. Ja, det... Jeg jagger meg. Mye tuller. Jeg har fått det svære... Jep. Krater her, jo. Kom. Akrobat. Bort med deg. Nei, nei, nei! Åh, jeg skal ikke ha noe sånne ute her. Nå sprengte jeg bort halve farmen min. Åh, herre. Seriøst, eller? Her er det ikke noen problem. Nei, det er godt å høre. Jeg er stripminer. Kristian driver og slåss med hele byen her. Kristian er mann. Ja, Kristian er kjempe... Ja, jeg prøvde å ordentlig rydde. Ja, nå er... Drage. Nå er det heldigvis... Ordentlig mann. Ordentlig mann, Drage. Pappa, jeg synes at det ser fint her borte. Fint. Vi får bare få... Veten til å vokse, så får vi litt mat også. Det blir bra. Så vi bare rydde opp litt rundt omkring ved huset og sånne ting. Det blir bra. Det håper vi. Det får vi gjøre med å håpe. Der var det jo ikke mer vudd. Pappa, kom og hjelp meg, ja. Hvor er du enda? Driver du oss og slåss med hele byen fremdeles, eller? Jeg drepte en edderkopp, ja. Wow, nice. Med beina min. Tok du med beinet ditt? Jep. Tråkket du på den, eller? Jep. Det er nice. Jeg skal være ute hele tiden. Åja, nå skjønte jeg vitsen din. Ja. Bein og bone. Tråkke, bein, haha. Haha. Det var kjempegøy. Vi ler enda. Ja. I hvert fall. I hvert fall. Nei, jeg rekker ikke opp. No, anyways. Skal vi se, jeg skal prøve på å komme inn til han Kristian igjen. Du, står i veien. Og jeg hadde litt fram fra før. Ok. Sånn. Halvparten av den der. Skal vi ha litt sticks. Bytte opp blomstra. Jeg skal ha pickaxe. Tre stykker, sikkert. Så... Sikkert tre stykker. Sticks. Hups. Det er laget sverd til Kristian nå. Åja. Ok. Time to strike. Åh, jeg hadde bare... Jeg måtte bare ha en stikk sånn, skal vi se... Den kan bytte ut. Må jeg kanskje ha... En ny hoe. Det er ikke den jeg skal... Det er bra. Gikk den gamle stykker? Ja, nesten. Den er nesten...
nästan. Oh, ja, ok. Nästan har brukt så ta så planta lite fram mer. Så. Ja. Men akkurat nu så är det ju full sol. Så veten växer, se, det är jättefint. Men jag må bara då och så försöka få tag i lite grann kull där som det är. Kan jag tillbaka jag bara Välkommen tillbaka. Ska vi se. Jag kan låsa på den vägen. Okej. Okay. Jag spelar Minecraft. Syns det gøy å spille Minecraft? Jeg synes det gøy å spille Vanilla. Vanilla litt artig at man ikke skal skite med å bruke Creative eller alt annet. At man faktisk må overleve på de ressursene man finner. Jeg sa det jeg vet. Men å bygge er jo morsomt det også da. Ja! Pappa, hvor er du? Selvfølgelig. Litt ute i skogen ved siden av huset, Kristian. Ved siden av huset, ok. Det er sitt hus, Oskar, eller... Våres. Ok. Jeg driver også... ...miner meg nedover. Jeg prøver å... ...get lucky med litt sånn... Lucky? Lucky. Hører Enderman. Like a Enderman. Jeg prøver å få litt rann kull. Det er excellent. Nei, det kan jeg skjønne. Er Oskar sitt name tag? Da går dårlig med saker, altså. Oi! Hvorfor slår du meg, mann? Hæ? Du er så slem, ass. Ja, ikke gå foran meg, nei, drømmer meg. Ja. Airconditionen her. Nå kommer jeg opp. Opp etter luft. Har du fått deg ikke noe kulla? Ja, masse. Og iron. Hvor mye da? Jeg har fått 37 iron og 8 gull og en og en halv stack med coal. Alright. Så, ska vi se. Ikke drep alle. Vent litt, vent litt. Yay, jeg fant kull. Bra. Å nei, det er en edderkopp inn i farmen. Driverne spiser opp veten vår, eller? Kanskje. Er det noen som er 100% nå? Oi, Kristian ble slain. Oi. Pappa? Ja? Hva er illegal seed? Jorden, eller? Dumme edderkoppen.
Jeg har en ku inni farmen våres. Mhm. Har du begynt å gjære inn noe dyr, eller? Nei. Nei? Au! Jeg er level 15 forresten. Nice, jeg er level 7. Ok, fordi du har dødd. Hvis han har dødd, så han har bare... null. Han går bort. Ikke slå sånn da, Christian. Ikke slå. Se... Hvor ser man at den er... Hvit age 4, hva er 100% da? Hvis jeg tar mauser og åpnes her. Sånn, nå er den. Bruker du bånen min nå, eller? Ja. Nice! Skal vi se... Seeds... Hei, pappa. Jeg har to til. Ok. Pappa. Hvor er du igjen, Christian? Der er du. Hei, hei. Den tørker ut med en gang. Pappa her! Neimen, neimen, neimen! Sånn. Opp nå. Der ja. Bare så... fyre opp det. Ja. Der ja. Det er mat og ressurser til oss alle sammen, så det... Jeg skal bure inn de kuene her. Ja. Å nei. Tråkket på den. Kom igjen da. Du ødelegger farmen min. Gå bort med deg. Vi kan ikke stå inn i farmen og så tulle, fordi den bare ødelegger alt sammen. Jeg lagde en kufarm, og det kom en... Gå bort derfra, Christian. Han kommer etter oss. Blås ned han. Nå kommer det mange her, altså. Sånn. Christian, skal du ha sverd? Skal du ha sverd, Christian? Ja. Sånn. Pappa har to sverd, skjønner jeg, lagde i sted. Og har du en? Ja, jeg har den nå. Ok. Bone. Bra. Da. Bli med inn i huset nå, Christian, så tar vi det derfra. Det er tøff. Jeg skal være ute. Og jeg jo. Greit. Kjør på, gutta. Creeper opp på taket mitt. Det er bra. Nei. Jo. Nei. Tok
kan, du kan. Unnskyld. Det er det altså. Du går i veien. Skal vi sette opp litt lys her i hvert fall. Jeg også. Jeg er også sulten. Jeg dør. Jeg har bare ett hjerte. Å nei. Jeg fikk besøk. Ja. Bare litt besøk. Pappa? Ja? Kan du steike råten? Flesh? Kan du? Nei. Nei. Tenk at du kunne gjort det, at det kunne vært kokt råten. Hvordan lagde man brød igjen? Tre til siden. Det er tre til siden, ja. Yes, ok. Thanks. Vær så god. Sånn, da fikk jeg lagt litt brød. Ikke spreng alt da, Christian. Jeg vet det. Ja, jeg vet det. Den verste verste TNT-eksplosjonen rett utenfor huset. Ja, jeg vet det. Ja, jeg vet det. Det går greit, Christian. Bare ta disse kryperne, du. Visste du at når man dreper en zombie, så kommer alle? Gjør den det, eller? Ja, det visste jeg ikke før i dag. Ikke drep meg, Christian. Tre Endromans! Tre stykker, ja. Ja, Christian går og tar dem. Christian was slain by Enderman. Wow. Christian, gå og legg deg i senga våres inne i huset her, altså spåner i huset. Så han er det Christian, altså. Han er en cowboy. Du er en cowboy, Christian! Jeg tar en Enderman. Lol. Jeg var sikker på at jeg skulle ta han. Ble det noen enderpøls på oss, eller? Vær så god. Ok. Nei, jeg har ikke det. Oi da. Det var en... Potet! Jeg fikk en potet! Ja, jeg hadde en potet i inventoryen. Men du kan sikkert ta den. Jeg plantet den der. Bra! Jeg har ikke pappa, potet lenger. Pappa, jeg har noe greier. Det er dine greier, pappa. Vet du hva? Jeg har satt opp en kiste inne, så hvis du finner et eller annet, så kan du bare sette deg inn i huset, Christian. Ok. Det holder det. Det er fint det. Takk, takk. Sett deg inn i kista i huset. Ja, jeg vet det. Ja, jeg vet det. Det er den beste forklaringen. Ja, jeg vet det. Ja, jeg vet det. Ja, jeg vet det. Se... Nei, jeg skal ikke tro så halvveis. Vet det. Vet det. Vet det. Ja. Spider-Eye.
Er det mye crap her, altså? Akkurat. Nå begynner det å bli sol. Det er fint. Sol og sommer. Sol og sommer. Nei, jeg skal ha litt av den der med meg. Og så... Nei, skal vi se. Det er ingen season. Greit. No seeds. Jeg har en bone. Hvorfor gjør du sånn, kompis? Altså en... Tre bone meal. Ja, ikke bruk opp disse her nå. Vi skal sette en stopper for episoden vår nå snart. Så... Ja. Da kan disse her få lov til å vokse mens vi venter på neste episode. Ok. Der er det en potet. Christian, ikke slå meg. Hei, du. Du! Hør da! Pappa, har du en hoe? Ja, hoe. Skal du ha hoe? Ja. En stone hoe. De to her. Jeg tør ikke å gå på... That's it? Ja. Ok. Oi! Sorry. Hva er det han Christian driver med, forresten? Denne han dør hele tiden. Jeg vet ikke. Hvis vi hadde hatt sånn death counter på den lista... Ja, det tror jeg må installere som en add-on, altså. Ja, den... Ja, jeg har lyst på det. 100 death, liksom. Fordi da er i hvert fall Christian som topper lista. Ja. Enn så lenge, i alle fall. Ja. Hvor mange ganger jeg har død? Du har cirka 20 ganger. 100 ganger, tenker jeg. Christian, slutt da. Han er så kranglete, han er Christian. Skikkelig, ja. Han er skikkelig kranglete, så jeg tror vi må ta en tur på Hive og spille PvP. Survival games. Kanskje? Med Christian. Tror Christian må på survival games. Driver dere og så krangler dere nå, hæ? Dere to, altså. Christian begynte. Ja, Christian begynner alltid, ja. Nå kommer han etter deg, bare så vet jeg. Oscar er logget. Jeg gidder ikke. Ok, folkens. Men da sier vi at dette her er slutten på denne episoden. Aldri gjør det. Du, ikke gjør sånn, da. For da er det over ut. Sånn, ja. Han er der, altså, han er helt... Aldri livet! Nei! Ah, seriøst! Defeated you. Defeated you. Jeg må skaffe meg lås på huset, så han ikke kommer inn. Nei! Nei! Iron dør. Skikkelig, altså. Han er der. Nå slutter du. Går du bort med deg? Går du bort? Går bort? Bort med deg? Bort, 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 bort. Ok, jeg kommer og tar deg med sverdet, så jeg slipper å dø her. Bort med deg. Aldri. Fortsett. Fortsett. Bort. Bort, bort. Gå bort da. Sånn. Er det over og ut? Slutt nå. Ja. Slutt. Nå må vi slutte. Nå sier vi at det var over og ut for denne gangen. Nå gir vi oss. Nå gir vi oss. Nå gir vi oss. Herregud. Tusen takk for at du så på denne episoden. Og...
til neste gang. Da skal ikke Christian få høyt å være med. Du, jeg er level 1, altså. Seriøst. Ja, ja, ja. Jeg mistet alle levels som mener på grunn av han er i jøken her. Jeg hadde 18 leveler! Ja, Christian, slutt med det. Takk for at du så på. Ses neste gang. Ha det bra. Ja, ha det.